Ja, jeg drepte en jævel gjennom smoken, jeg vil dø. Da ble jeg vennet, vet du. Kommer to bak her. Bak. Ok, ja. Ja, vel. Igjen! Ja, vel. Det er ikke to, altså, helt ærlig! Nei, ok. God dag, altså. Nei! Ja, vel. Nei! Ok. Hallo! Jeg bare... Nei, må! Alle blir da sløyde sånn. Ja, det gjorde du kan trykke R. Nei, jeg sier noe, altså. R for å lese dette. Der, her er en. Åh! Ok! Nei, sier! Åh! What? Han ble drept, da. Ja, faen. Han er med i rommet, ja. Du må ikke gå sammen med det. Nei, pingen min! Åh, nei! Nei. Ok. Fuck der. Du har den. Nei, nei, nei! Fortsatt diffuse! Ja! Ja, fy faen, altså, ja! Devil Snake også! Sigurd også! Fy faen, ja! Der, ja. Det her også! Der, ja. Ok, med her! Der, ja. Det var bra, Sagle! Der, ja. Åh, ja! Der, ja. Ok, skal vi prøve oss på Code Wars 2, da? Code Wars 2? Åh, det er et år siden! Jeg har aldri spilt i mapper. Hvor lenge siden? Et år? Det er et år siden. Er det et år? Nei, det ble mørs! Lager du ikke? Lager du ikke? Han kjæsjer rundt. Han kjæsjer i retning kjørt. Hva ser jeg på sushi igjen, Sigurd? Åh, ok. Det er så bra. Det er en konstant 20 decibel, bra. Veldig. Det er for meg å spille avslaget, bare så mange som spiller musikk og sånt. Og så er det liksom, og han spiller på en music engine i bakgrunnen, ikke sant? Av, som du hører gjennom kostmikrofonen hans. Det sjanger rødt mye, og jeg ser noe inn. Og lenge før han får bli. Ja, det satt faran på vei mot Amerika. Han røkker, og jeg ser noe inn. Ja, han røkker, og jeg ser noe inn. Make sure to donate your pants at the nearest local shop. Du vet at det er veldig bedre gang til det vannet her. Nei. Nei.
Da må jeg også sette på liksom på høytaler. Ja, vet du. Og så kjører jeg bare så helt ikke synkront, ingenting liksom bare. Ser dere shaken her, eller? Ja, jeg ser. Nei, faen! Det var ikke mye forskjell, for kom! Det var skikkelig, jeg får bare spy, da. Sjekke der, sjekke der, da! Sjekke der, da! Åh! Den må vi recorde, den tror jeg. Det er nøy der. Nei, nei, nei! Victor, var det pingen din, eller Victor? Fall back. Ok, han er siste heaven. Heaven over, ok. Oppa der opp. Pressure! Bomben! Dette går ikke bra. Jo, det gjør det! Det gjør det! Nei, det gjør ikke det. Det går, vet du! Åh! Jævlig bra. Nei. Kom igjen bak deg da, husk du. Nei, nå, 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 nå. Her går det så. Ja. Det går! Nei! God! Wow! Det er en fjord da. Åh, det var sånn 0,03 Og så har jeg 20 likes, altså det vil si at noen har liket meg, men jeg har ikke liket dem tilbake, altså enten ikke funnet dem eller noe da. Ok, vi roer ned, gjør det ikke det? Ok, vi setter meg ned, altså, det er... Det ble... En... Jeg vet ikke. Det er en mid, en city mid, og en på short. Ok, Victor! Skill. Du, jeg la... Han kan sist komme bak, Bak gjennom warehouseen. Ja, garage, I don't fucking know. Nei, okay, han er back. Hva er han å blokke? Du er en blokke, jævlen. Jeg har bomben, du vet at jeg... Nei! Åh, Sigurd! Sigurd! Går det bra, gutta? Åh, det er bra, Sigurd. Åh, jeg er stolt av det. Jeg kan gjøre det hvis du har ideen min. Nei, hvordan skal jeg gjøre det her da? Skal jeg hoppe ned og bare skyte ned? Det er bedo, da. Kast av med det! Troppen den eneste gang! Hva faen? Så... Nei, ok. Har du seriøse mentale problemer? Har du den? Wow. Nei, det var noe der. Faen, jeg glemte i det hele tatt at Nico var her. Han snakker faen aldri. Nico? Hei. Der har vi den, der har vi den. Åh, det er bare en slags av duschbukken. Kom på den fader rundt kjørt av saken. Den fyrer lår min. CT heter den. Lower CT. Short. Begge to short, vær så snill. Åh, det er bra. Åh, fy faen. Fy faen, hvor er min så jævla ræv i dag? Is it.
Oj, så här är det alltså. Varför klarar du inte att hålla så mycket? Det är inte min fel. Du ska inte gå samtidigt. Bra. Damn. Nej, vad fan, jag såg ju inte en gång, vet du. Digel. Hej. Hej. Okej, helt ärlig. Beautiful adjustment. Det går bra, vi har bott Even och bott Yngve. Och vet vatten, vatten f***. Okej. Hör jag flyga alltså? Alltså du suger, det här du är eller klar över, det var så snöd som... Är öronen. Oj, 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 oj. Wow, wow, wow. Ja. Oj, vad tror du det är? Vi flyttar, vad gör han? Ja, ja, nej, Victor! Det är rätt, det är rätt. Oh god. Oh my. Ah, nu sitter man där. Nej, Victor på det. Här på taket. Vänta, nej, okej. Okay. Är det Göran? Nej, nej, okej. Nej, okej. Nej, okej. Det var helt på loss. Det var helt på radio, va? Nu är det på isbåsen. Wow! Åh, det är stök i vad fan. Jag var fri. Ja! Där ja, nu har vi. In i brandstationen. In i brandstationen. Jag ska in. Där ja. Ska vi blockera vägen ut alltså? Du är stök nu. Du är stök. Nej, okej. Då vill jag in. Du är stök alltså. Nå. Ja. Åh, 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 vad det? What the fuck? Vi drepte Jæren, ja. Han hoppet ned. Han tok hjelmen ut. Det er vel steket, da. Nice. Åh, oh, det kommer politi. Det kommer. Få, politi. Hva skjer meg? Wow. Åh, jeg har blitt levende. Hva faen? Herregud. Det er best jeg skjer. Agnes. Hva er det da? Hvis ikke... Er du glad i bilen her? Hva er sånn? Wow! What the fuck? Det var... Wow. Slåss her! Ja. Du vet der, den bilen til Albert, så, der han ble så bort til kranen. Nå bare, hei. Ja, gå bort dit. Okay. Hei. Er det der nå? Men så du på Victor og Albert i sted? Ja, nå får jeg ikke til å skjønne. Hysj. Sigurd, jeg kan jo ikke skyte ned da. Nei, ikke rør den. Hvor er den bak rykken? Vi går på den, vi prøver å gå over den. Før etter deg. Oi. Nei! Albert! Det var ikke min feil på noen måte. Nei, jeg står jo i ro i lufta. Nei, det var jo et jagerfly som krasjet inn i meg, mens jeg snur meg. Men hva var det som... Jeg ble jo ikke... Jeg svinget ikke sånn. Det er jo vondt. Jeg svinget ikke sånn. Og så plutselig... Kan du ikke bruke hva jeg misjoner? Og så plutselig et jetfly rett. Åh. Men, Magnus. Gjøran, i protest. Det var en... Magnus. Ja? Du må slutte å end setninga så awkward. Oi, sånn.
Det er sånn så jævlig dumt ut. Sigurd, se her. Ja. Hvem kommer, ikke sant? Åja, ja, ja, ja. Hvem kommer, det er bare... Ja, det... Nei, vent. Nei, hvordan gjør det? Åja, nei, nei, nei. Hello, motherfuckers! Nei! Men se der. Nei, jeg bare ligger her, det er viktig. Jeg fikk jo libtard direkt, altså. Er det Victor? Ja, jeg bare ligger. Bare ligger sikkert her, dere? Ja, jeg bare ligger her, ja. Kommer å blaste deg. Hallo! Hei, Victor! Gitt! Sikkert skal du reise deg, eller? Det ser ikke ut som det. Nei, ok. Nei, what? Nei. Nei, nei! Nei, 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 nei. Ja, det er ok. Åh, det virker en jævlig. Hvor lenge skal denne jævla raketten følge? Åh! Du har brød det! Åh, Magnus, åh, noe! Nei, fuck! Taking out Orange Team! Uff! Åh, da mister vi jævlig mye. Gør som bare det! Avrik, avrik. Snur rundt! Vi kan skyte dem, vi må skyte dem, altså. Snu, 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 venstre, snu til venstre. Vi kan skyte dem. Det går ikke, jeg skyte dem. Kan begge dere skyte dem, da? Ja, nå kan jeg skyte dem. Jeg kan skyte dem. Åh, vi styrte! Åh, nei! Hei! Fuck! Damn. Det var sikkert. Det var gamer moment. Det var gamer moment, ja. Gamer moment, gutta. Det var litt sånn gamer. Det var et ordentlig gamer moment. Det var sikkert at alle sammen. Altså, det er lov å ha noen shortcuts, altså. Nei, nei. Må følge GPS'en, ja. Og så kommer de frem. Gratis, gratis, nei! Skal du gjøre det? Jaran. Jaran. Helt ærlig. Helt ærlig, Jaran. Nei! Skal du gjøre det? Nei! Nei! Kjør da! Det er så gøy! Nei, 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 Jaran! Nei! Nei, nei, nei! Det er så gøy! Trykk på H, Jaran! Trykk på H! Trykk på H, Jaran! Trykk på H, Jaran! H! Er du gøy? Nei! Nei! Du må få litt action da. Ja, jeg sykker. Ikke vet det. Jeg sykker. Kan du kjøre? Nei, Aron, sette en helikoptere. Brassen. Åh, helikoptere. Hallo? Helikoptere. Gå i helikoptere. Åh, det er deres helikopter, ja. Åh! Helvete! Det må jeg skutte deg, da. Ja! Du drept dem! Du kan ikke kjøpe! Morse Mutual. We're here to help. Trengte ikke brannvesten, i hvert fall. Hva gjør det? Nei, det var ikke det. Det er sykt, Benny! Det er så jævlig! Vent, kjøp på døra! Kjøp på døra! Vi bottleflipper døra. På døra, bare! Kjøp, den står der perfekt. Nei, vi kjører ikke. Kjør innover. Jaran, jeg har mistet politiet. Jeg bare kjører her og venter. Nei, jeg bare kjører bort. Har du mistet politiet, Victor? Ja. Og det er dropp til venstre for oss. Jeg bare kjører bort der det skal være. Ok, det der når vi faen ikke, altså. Jeg har så mye ammo til karen. Jeg har 85 ammo. Jeg springer til huset nå da. Har du en ammo? Ja. Du har 85 ammo. Nei, hvor er den her? Du skal inn der, da. Det
trenger du å være grammar nazi helt til, da. Ikke grammar nazi, det er bare at du har feil ord fra. Jo, det var fortsatt grammar. Ikke grammar nazi, det er ikke at du ikke tar det å bygge noe. Ammo. Er grammar nazi, er det at du sier grammar nazi? Nei, ok, nei. Jeg tror jeg ikke du tar motorsykkelen, så Sigurd. Sigurd, bare sett deg ned bilen min, ok, da. Ja. Du får både ha motorsykkelen, Sigurd. Liksom, kartet og... Hva faen, jeg må svinge opp den her, Sigurd. Følg med på kartet, gutt. Nei, jeg følte det var mye. Åh, satan! Fy faen! Jeg så det speilet. Nei, nei. Nei. Ja, 110 gjennom her, det funker ikke heller. Åh, fy faen. Nei. Sånn der også, vet du. Det er bedre enn bilen vår. Nå, egentlig. Det er fra 0 til 100 på sånn 12 sekunder, tror jeg. Ja, men det her er 0 til 20. Oi. Fy faen, jeg sa for en jobb. Nå skjer det på mappen her, så det er ikke langt igjen. Salzburg. Oi, her skal vi bytte felt faktisk. Nei. Nei. Jeg krasjer deg, men... Nei. Jeg er noen måte kjent opp helt, jeg bare sier det. Det var noe, ja. Nei! Nei, hva er det sånn? Du kjenner en hurtig her bak oss, gud, da. Holdt det her, egentlig. Fy faen, han kjørte jævlig fort! Faen, stopp! Victor, her brems. Her var skummelt. Det kommer en kar! Jeg prøver å bremse. Fy faen, han var jævlig hurtig! Victor! Ja, det går bra at du kan... Motorfeil! Åja, så det kommer en rett bak oss igjen. Har du hurtig, altså? Å, faen, skjønt. Jeg er så dumt. Jeg har hørt bare kaos. Nei, jeg ligger det fyr også, vet du. Nei. Strøms. De krasjer. Nei, det er bare å ta det rolig, altså. Nei. Hva faen? Nå kommer den til, jo faen. Åh, han kjører for det. Oi. Nå kommer den. Ja, stopp. Han klarte å stoppe da. Har du svart bare stål? Den er faktisk velta. Nei, ok. Nå står det her, altså. På vekk. Hva faen? Det er så mye kaos. Nei, det er som å se Oslo når det er omkjøring, altså. Bare full kaos. Du kjenner enda en tur bak oss. Faen. Nå, du kan... Hva skal jeg gjøre? Nei! Hæ? Nei da. Nei! Hva skjer med Victor da? Nå begynner jeg å bygge oss videre, så jeg bare... Nei, det er ulovlig. Jeg stopper på bensinstasjonen her. Hallo, jeg kommer nå ut, nå tar jeg igjen. Nei, nå kommer jeg igjen. Tar jeg igjen. Ok, da gjør jeg ikke det, da ser jeg rett ut igjen. Jeg ser igjennom bensinstasjonen. Nei, kjem ned fyr, vet du! Der! Det var nære, altså. Victor, her da. Ikke for motorfeil nå, nei. Hva er det du ser? Den var litt lang, den trageren her. Her er det 60 da. Ah, jeg ser det. 135. Det er sånn det skal være. Her er det kryss, her er det kryss. Brøms. Nå kommer jeg ikke da! Nå kommer jeg ikke da! Åh, du venter ikke da! Jeg hadde til en lærer med det, sa du. Åh! Så du, det var nesten... Åh, nei! Åh, nei, ok. Ja. Da satt vi her begge to, da.
Ja, det var det. Shadow play. Jeg håper Brann Stalin er med spillet her også. Åh, der kom det litt! Se hva! Hello! Hvor lang tid, hvor god tid har du på egentlig? Her kommer det en fyr som skal kjøre forbi oss, ja! Det ble kjøpt! Det ble tassen krasj! Så du det på skjermen min? Fy fatter, det var der! Nei, ikke vann med! What the fuck? Det er jo ikke... Er du den eneste som er... Nå tar trolle... Ja, det er det litt trist. Åh, jævlar! Ok, der jo. Ok, det er for lykket det, Petter. Ok, det er små kni der i auditoriumet. Han kommer i hovedet. Det er små kni der i auditoriumet. Herlig, Petter! Jeg blir først i stedet, så jeg må... Er det ikke den pressen, eller? Sånn er det super. Banina? Nei. Det ble så tøff, ikke sant? Åh, Victor! Der, ja. Ja, vent. Nei, ikke. Helt ærlig. Jeg tenkte jo ikke at det der kom til å skje. Men jeg gjorde den der skammy, altså, for det er sånn... Ja, skal jeg levere, eller? Jeg burde bygge opp stemningen litt, sånn... Når han liksom kapper... Hører faktisk så fort en sånn mot. Det tror jeg lager. Det er jo kjørt så jævlig fort gjennom skogen. Så ble det snart av en dritklatt. Og så tar jeg meg og styr, vet du. Jeg kjører i vannet. Nei, ok, riktig. Neste kommer på en tida. Nei, fuck! Wow. Nei! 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 Folk utenfor! Tok den? Pass på flere veier nå! Han kommer flere veier, jeg lover! Sigurd er at du er eneste opp, han! Ok! Nei! Ok, jeg gikk inn i bala. Høyre, Victor, pass på! Han er rett ut høyre. Nei, ok. Du har grøtt folk å se mot, du. Åh, shit. Vietnam, dashback, altså. Sigurd, oh my god, hvordan er det? Sigurd gjemmer seg på doen, vet du. Sigurd bare sitter. Bare sitter. Hva var det der? Hva var det heftigste, altså? Det er sånn, når han fyren kom også, da var det jo så bare, ja, litt dyrt. Sigurd, nei! Nei! Come on! Herregud, sånn. Det var dritt bra. Jeg var ready for take-off, og så bare, ok. Når jeg kom hjem på tirsdag, før påskeferien, Nei, på onsdag, mener jeg. Når jeg kom her på onsdag, på uka før påskeferien, da sa pappa at jeg måtte gå og støvsuge gangen. Og da... And I was like... Nei, hjelp meg!
Nei! Fredrik, hva du gjør? Fredrik, hva? Very good. Jeg kommer til å krasje, og alle kommer til å dø med en gang. Stopp, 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 st
Nei, bare trykk på X. Du kan bare trykke på X. Ah, da er det Put these in, just press X. Hello, hello. Ikke slå den i hodet sånn at du kan ta helmeten av. Du har ikke så kjempet på det, ja. Ok, er det noe galt som har skjedd for å si mildt? Hallo, hva som har det? Hallo! Jeg satt meg på Dragonfly, nei. Skal vi prøve å ta med heisen? Hey, oh, fuck! Ok, fuck! Hva skjedde nå? Fuck! Jeg bare skru på engine, og jeg bare leste på den. Hvis du er inne i en armstøst sånn, ja, så kan du ta skade, og det teller også, telles også. Ohoho! Oi, satan! Okay. Grei! Hva i helvete var det? Nei, jeg... Ja, ja. Der, ja. Nå kommer den. Nei. Nå kommer den. Du der. Oi, da! What? Det server inne her. Okay. Yeah. Jeg dør bare. Herregud. Hva i svarte her? Som G. Gaming, skole, ass. Oi. Ait. Her, ja. Aktiverer. Oi, jo, ja. Jeg vet ikke. Jeg har blitt med. Åh, ja. Her er det. Åh, åh. Andre har ikke glemt den, altså. Den sitter i hodet mitt, altså. Wow, ah, ok. Nei, hva faen? Hva? Hvor er det fra? Hvor er det fra? Det er den første siden i norske boka i tiden, da. Ja, ja, ja. Nei, da fikk jeg crime-step, altså. Crime committed. Åh, ok. Han var ikke helt ekte, han gjerne. Det var litt sjukt, egentlig. Ok, jeg blir dyttet overalt her, altså, Victor. Ok, jeg blir... Åh, oh, nei! Det var... Nei, ok. Nei, åh, oh, jeg spawnet her! Ja! Åja, åh, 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 ok. Ja, der gikk jeg lys, altså. Åh, yes, tog jeg! Det der, Victor. Du bare sprang overalt, altså. Altså, traf du sånn, et eller annet sånn søffer, da, bare tryna. Nei, der, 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 der. Åh, der, åh. Oi, oi, oi. Oi, det var en kar bak der. En kar bak der. Du må jo være her. Ja, det er altså skjønner jeg ut, det du. Ja,
du kom, nå du kom med det da. Ja, ok. Nei, jeg stikker andre ben. Oh my god. What the fuck? Ok, ok. Ah, shit. Hvor? Det her! Åh! Jeg dør! Måste dra igjen. Nei! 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 Så, liksom. Og så litt høyre. Ja. Oi! Ja! Oh! Ja! Yeah, let's go! Yes. Vi var truffet fucking samme lyset. Oh my god. Oh my god! Herre jemeni. Ok, det... Å, der kommer han! Der kommer han! Åh! Der kommer Victor! Åh! What? Du spratt! Jeg er i rekordet, kanskje. Oi! Åh, der! Oi! En liten backflip. Her er den. Nei, Victor, du sitter ikke i føresetet. Du sitter nede. Du sitter nede i båten. Oi. Det er en vulkan som har eksplodert. Nå har vi nok til å spille en kompis i hans dag, gutta. Da får Jara være. Ok. Jeg vet hva vulkanen er her, bak oss. Alle tre døde! Hva faen? Kødde du? Jeg grep faktisk ikke å se noe som helst nå. Nei, det er vanlig. Nei. Oi, nå skjer jeg igjen. Jeg fant en sixpence. What the fuck, hvem er fyren her? Fyr som spiser æpple her? Det er meg. Ok. Get out of my lawn. Du spiser æpple. Det var en indi. Du kjører lille hunting. Hvordan gjorde du det? Jeg tok fra pistolen, og så trykket jeg på æpple. Eller, hva er det sånn her? Åh, vent. Hva er det med shotgun? Da kan jeg gjøre det her. Oh my god! Nei! Skal man ta en sidefekt, eller? Det er jo heftig. Nei, du må gjøre den, da! Nei! Hahaha!
Nei, ta med shotgun, ta med halvblad. Er det bare å trykke på F11? F11, og så må du trykke på shotgun først. Du må equippe shotgun først. Ja. Gå litt lenger tilbake, da. Nei, nei. Nei. Ok. Det var jo Aske. Det var ikke... Det var det! Oi, oi. Nei, Aske er død. Nei, jeg konfirmer nettopp at det var Aske. Vi drept. Vi drept. Vi drept. Ja. Ja, nå hadde det flere. Altså, jeg tror egentlig det kommer til å bli mer plagsomt enn morsom. Den der, den der, den der! Nei, kom, kom! Det der er så ofe, det går gjennom kjøtetesten! Kjør det på. Ja, bare vær på Widowaker her. Victor, kom her. Victor, kom igjen, jeg sier. Er du villig til å redde livet ditt på det, Victor? Nå ble jeg slagsmål. Victor, hadde du syntes det var greit hvis jeg puttet opp ræva i? Nå må jeg kjøpe alle gangen, nå skal jeg kjøpe. Funny moment, altså. Det der, altså. Ja. VGTV. Oi, se Fredrik, han er... Ok, Fredrik er... Han er vågal, altså. Nei, ok, han rekker ikke ned. Hvis han ser inn noe, så ser han skje sikkert. Han er for liten i spillet også. Nei, han ser ned. Se. Ned. Nei, det var dritbra, Fredrik. Vel, kom hit. Alle sammen, kom inn hit. Ja, det var jo fint. Gjent da, far og Magnus. Å nei. Å, Victor, jeg blir sliten, Ok. Det skjedde kniven, Holly. Ja. Når du holder den, så må du se opp i lufta en plass, bare stå liksom i området der, og så må du høyre klikk, og da tar du livet da, og da liksom fyller du opp den her. Bare ikke dra til å ta den med. Så er dere klar, boys? Ok, så skal vi liksom passe kniven rundt da. Passe, ja. Sier jeg til Sigurd først. Vi går med klokka, så er jeg til Sigurd. Ok, klar? Bare husk ikke høyreklikk på alteret. Ja, ikke høyreklikk på alteret. Bare i lufta liksom. Bare sånn her. Da begynner jeg. Og ikke gjør det alt så fort. Nei. Ok, du kan gjøre det litt. Sigurd, nå får du den. Her. Oi, du må gjøre det fort, ja. Du må gjøre det fort, Sigurd. Spam, Sigurd. Lekker. Nei, du mistet! Nei! Kniven er ikke han! Nei! Hvem var kniven? Fredrik, bruk kniven! Fredrik! Jeg har ikke kniven! Nei, du er dum! Du har kniven! Sigbis. Nei, det er mye lystig og lurig, altså. Ja, det er spesielt. Master of Fisking and Luring. Nei, å, gjør det. Nei, man gjør det. Ok. Hva faen? What? Man... Jeg kjører det her. Hva? Det er ikke så lang enn i min. Da er fantasien. Tilfelle. Å, Victor, send fram. Victor Jakobsen! 0 sekunder, Victor! 0 sekunder! Jeg hører Emrah. Det er oss. Sigurd, du er antitanken. Gassa på. Åh,
Åh, ok, men... Skjønner. Hvorfor screener ikke av? Hæ? What the fuck? Hvor blir det da? Det er Watch Dogs 2. Nei! Hei! Jaron, kan du bare sende deg? Shut up! Han, altså! Men, det er han ikke som lever her, jo. Hva er det? Det er en fyr, det. Jeg har den, som står på høvd, men jeg er ikke sånn. Nei, oh, ja. Nei, god! Hva the fuck? Jeg hørte den lyden. Vi berengte. Ja, han bare lot det stå. Han bare lot det stå, ja. Nei, hva er det? Hva i svarte helvete skjedde her? Sigurd bare dreppet med karen han... Nei, jeg... Døde du? Nei. Oi, nei, nå ble jeg bare... Jeg bare hoppet, så fløy jeg liksom 100 meter. Ja. Oh, shit. Nei, ta med Sigurd. Nei! Offroad. Offroad. Jeg døde. Det var bare jeg som er igjen, ja. Og ikke, ja, og ikke ja. Rart, så... Jeg tror grunnen var for at han var lei av at folk spurte hele tiden om... om hvordan han gjorde magitricks. Ja, så han bare... Så han bare stoppet... What the fuck, jeg falt gjennom verdenen! What the... Oh. Jeg så det. Ja, det er jo skikkelig, tenkt jeg. Åh! Åh! Der igjen! Der igjen! Okay. Han er på lyfte! Han kom på! What? What? Det er flint! Ut, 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 ut! Nei! Åh, gå på kjappen! Ja, gå på kjappen! Skyt mitt! Flare! Flare! Jeg har jo single flare! Jeg har jo kastet den! Nei, you're dying, ok. Jeg skrepte bort, jeg skrepte bort. Det er rikt, da, skrepte. Ja, akkurat. Er han der? Jeg hører den, jeg. Han er der, jo. Åh, han er der! Åh, kommer inn! Nei! Åh, nei! Åh, nei! Sikkert kommer noe sent, men jeg kommer ikke sent! Ok. Sikkert ser du hva som skjer med håndgrommet min? Hvorfor greier jeg ikke å lagre ting? Jeg har tårer øye! Jeg limer han! Jeg begynner å være så kaldt svete, det var ikke greit. Jeg går inn! Og så du det? Jeg så det der, altså. Jeg hadde perfekt vinkel. Ok, jeg har jo lagt det. Jeg lagt det. Men altså, faen, det er jo sånn. What? Fløyde den som over den bussen der? Fløy rett over den. Det tok sånn fem sånne. Du så det! Du så fløy over meg! Men ja, ok. Nå altså. Så skal jeg sjefe rundt her. Jeg bare skiter random ting. Åh! What? Ja. Vi tar den. Vi tar den. Jeg vet ikke. Skal vi ta den? Skal vi
tar den. Opp på tårnet. Nei, det var rett det. Her igjen, her igjen, her igjen, her igjen, her igjen, her igjen. Kast ned, kast ned. Han sitter fast, han sitter fast, han sitter fast, han sitter. Diva er så død. Du bare gidd opp, hun. Opp han! Du løpt! Han Bastian løpt inn i oss. Han løpt inn i oss. Bastian løpt inn i oss. Ok, ok, det der, nei, det der er ikke greit. Det der er faktisk ikke greit, altså. Han løp inn i oss. Faen, altså. MVP. Det blir MVP. Nei, hvis ikke det blir det, altså. Hvis det ikke blir MVP. Blitt noe annet. Det her, han... Du, det her er... Han reiser seg og går inn i hele teamet. Faen, altså. Han fikk fin til. Hey. Nå! Bitch! Jeg er så spittet, jeg tror jo. Jeg sier jeg lagrer, Bra, du klasler. At vi husker det, altså. Jeg er så imponert over at jeg husker selv, men alle dropper husker også. Det tenkte jeg hadde tenkt, altså. Ja, det er en klassiker, da. Ja, det er en klassiker. Når hadde vi hatt den? Ja, det var flere år, tror jeg. Du, det er sånn de 15 eller noe sånt. Det er kryr av små cowboyer. Ja, jeg husker det. Små indianere, ja. Noen er fire, noen er fem. Men alle sammen kjenner fra Trondheim. Vi lagret den. Og lager plakka, så yeah! Sikkert lagre! Men jeg skal lagre, så så. Det er ganske kaldt, da. Fattig, så det er ikke noe å si. Ok! Den var fin. Den var fin. Perfekt. Det er sikkert ikke. Wow. Ok, ok. Hvem var det? Hvem var det? Det var meg. Den der var... Heis du. Du var redd å gjemme den også, jeg hørte det. Nei, Mario. Ja. Jeg er langt ned i hula, jeg. Nei, jeg skal lage så videre. Å, fy, den lager jeg, altså. Kjærten min da, fordi han bare er litt bøtt i kjærten. Nei, åh, rapid fire, er du sikker? Det høres ut som noe prøver å bæsje på. Den der, hørte jeg. Hvordan ser det ut? Oi, oi. Den er så epik da. Nei, ok, Victor. Hva var det? Hørte ikke den da. Jeg har hørt en fise og sånt med litt. Bare ikke stikker du av medel, har du ikke? Ja. Å, jeg må guffe. Åh, larem altså. Jeg håper du slapper liksom mikrofonen lagt til de halsene, altså, bare med dem. Åh, nei. Åh.
Hvis jeg tar det inntil, så sikkert. Ok, nå blir jeg. Ja. Oh god. Det der er fantastisk, synes jeg, altså. Nå. Ja, ok. Jeg sømmer meg av den. Sigurd satt den høyeste rapen i styret, og så kommer du et millisekund etterpå. Og så er det... Svaret der. Når man låner kontoen til en russisk hacker, altså. Google, rock and roll. Du vet ikke hva har fingeren. Så skift høyre klikker du bare spørsmålsegmentet til høyre. Fyller albumet rock and roll classics på Spotify. Hei Google. Stopp. Hei Google. Stopp. Hei Google. Stopp musikken. For en galing. Det hørtes godt, eller? Ja. Yes. Oi, buzz. Jeg har ikke noe problem med det. Kristoffer. Hvis jeg føler seg ræva. Oi, oi. Ja, fordi vi, ja, det skulle du si det. Du, vi kan ta buss da. Nei. Ok. det var big dick altså. Jeg vet ikke. Oi, det er jo virusbeskyttelsen i gang. Yellow, gruppa yellow. Gruppa yellow, ja. Y-E-L. Oh yeah, remaster 2005. Åh, oh, der ja. Okay, nei, den der meme-sangen. Yeah. Ja, det var det stilt, ja. Det var alltid så kallet by på. Jeg er vanskelig. Man hører liksom bare sånn, ah, man tre. Ja, den der får vi ta vare på, tenker jeg. Ja, det, altså, det er ikke noe... Den her har jeg hørt pappa spille, faktisk. Ja, det er sant. Det... Ja, hvis han går ut og så, jeg hører det. Victor var støy, han skulle dra en vaskebord. Oh, der kom han! Jeg hørte, det kom inn til Victor var støy og... Jeg tok litt tid da. Jeg var litt fortere om jeg kom til deg, tror jeg, men... Nei, det er jo en gang. På slutten av dagen, så jeg jobbet her. Han var full liksom tech-support nå, altså. Bare... Ja, jeg var litt fortere jeg kommer inn. Hahaha!
Hallo? Ja, vi kan høre det, men du snakker med henne også nå, hun hører det. Hæ? Hun hører at du snakker. Fy faen! Da klipper vi. Da klipper vi. Victor, du...